Så fint at du her. Jeg har et viktig spørsmål til deg. Våknet du lykkelig i dag? Føler du ekte glede når du åpner øynene? Eller står du opp og føler deg tom og trist? La meg gjette, du her fordi du merker at mer lykke mulig i livet ditt. Mange lengter etter mer glede, mot og indre ro. Det ingen tilfeldighet at du her. Denne videoen hjelper deg å finne ny kraft og gjøre livet lettere. Her får du ikke tomme ord, men en klar vei til din egen lykke. Jeg forklarer alt på enkelt norsk slik at du forstår det direkte og kan bruke det med en gang. Slik vokser du dobbelt. Du finner ny styrke for livet ditt og forbedrer samtidig norsken din. Her 7 tips som hjelper deg med å få mer glede i hverdagen din. Mitt navn Markus, jeg blir 50 år neste år. Det jeg deler i dag ikke teorier, men erfaringer fra mitt eget liv. Jeg har selv lært mye, både fra suksess og fra feil. Nettopp derfor vil jeg gi deg tips som hjelper meg til å bli mer lykkelig. Og jeg sikker på at de kan hjelpe deg også. Hvis du tar dem steg for steg, vil du merke at livet blir lettere, lysere og gladere. En ting veldig viktig for meg. Jeg kobler disse tipsene til språklæring. Hvorfor? Fordi språklæring min store lidenskap, men også min store utfordring. Jeg vet hvor vanskelig det når du vil snakke, men i hodet hører du, jeg gjør sikkert feil. Slik det også i livet. Vi holder oss ofte tilbake fordi vi redde for å ikke være gode nok. Men når du lærer å snakke likevel, vokser du. Du blir modigere, friere og lykkeligere. Kanskje kjemper du ikke med språk. Kanskje kjemper du med andre ting, med tvil, sammenligning eller stress i hverdagen. Men det spiller ingen rolle. Disse tipsene kan du bruke overalt. I læring, på jobb eller i forhold. De hjelper deg i alle områder. Det handler om å åpne hjertet ditt, gjøre tankene sterke og stole på deg selv. Hvert tips som en liten nøkkel. Og når du bruker disse nøklene, åpner dører seg. Dører som bringer deg nærmere deg selv. Til slutt teller bare én ting. At du lever et liv der du virkelig lykkelig. Tips 1. Møt utfordringer. Lykke vokser der du møter nye oppgaver. Hvis du alltid blir i komfortsonen din, føles livet trygt, men også tomt og kjedelig. I komfortsonen finnes ingen overraskelser, ingen eventyr og ingen ekte vekst. Tenk deg at du alltid går den samme veien. I starten føles det bra fordi du kjenner den, men med tiden blir den grå og uten glede. Først når du tør å gå nye veier, oppdager du noe vakkert du ikke så før. Mange redde for utfordringer fordi de tenker, hva om jeg mislykkes? Men den største feilen å ikke prøve. I hver ny utfordring ligger en sjanse til å finne styrken din. I starten det vanskelig, noen ganger ubehagelig. Men nettopp der lærer du mest om deg selv. Ofte oppdager du at ting du ikke likte før plutselig gir glede. Et eksempel. En som aldri likte sport begynner med små skritt. Først 5 minutter løping, så 10. Etter en stund elsker han følelsen etterpå. Energien, friheten og stoltheten. Slik det også når du lærer norsk. Mange redde for å snakke fordi de kan gjøre feil. De tenker, de andre ler av meg. Men nettopp det å snakke den største utfordringen, og samtidig nøkkelen. Når du tør å bruke stemmen din, vokser du dobbelt. Du lærer raskere fordi du gjør feil, og lærer av dem.
og du blir modigere fordi du merker. Ingenting vondt skjer. Tvert imot, andre lytter til deg og respekterer motet ditt. I starten høres det kanskje hakkete ut, men med hver repetisjon blir det lettere, og en dag blir du overrasket over hvor flytende du kan snakke. Viktig er, utfordringer skal bygge deg opp, ikke bryte deg ned. Det handler ikke om å presse deg hver dag eller plage deg med giftig press. Det handler om å velge små skritt som får deg til å vokse. En ny oppgave, en samtale med en fremmed, et lite foredrag i en gruppe. Alt dette er sjanser til å bli sterkere. Når du møter utfordringer, oppdager du nye sider av deg selv. Du finner mot du ikke kjente før. Du bygger selvtillit, og du føler stolthet når du merker «jeg klarte det». Denne stoltheten er ekte lykke fordi du har fortjent den selv, så husk, komfortzone betyr stillstand, utfordring betyr liv. Og jo mer du tør, jo lykkeligere blir du. Tips 2. Gled deg over små seire. Mange mennesker venter bare på store resultater. De tenker at de kan være lykkelige først når de er rike, når de snakker perfekt, når de har oppnådd alt. Men det er en feil, for hvis du tenker slik, venter du evig, og lykken blir alltid i fremtiden. I virkeligheten ligger lykken i de små skrittene du tar hver dag. En liten seier kan være at du sto opp tidlig i dag, selv om du var trøtt, eller at du fullførte en oppgave du lenge hadde utsatt. Kanskje tok du deg 5 minutter med ro, eller du behandlet noen vennlig selv om du selv var stresset. Slike ting virker små, men de bygger et sterkt liv. Hver liten seier gir deg motivasjon og kraft. Hvis du bare fokuserer på et stort mål, virker det for langt borte, du blir utålmodig og mister motet. Men når du ser og feirer små fremskritt, føler du glede hver dag, og energien din vokser. Det samme gjelder når du lærer norsk. Mange vil snakke perfekt med en gang og sammenligne seg med morsmålsbrukere. Da føler de seg små og tenker at det er umulig. Men perfeksjon er ikke et mål du når i morgen. Det handler om små seire. I dag lærte du et nytt ord. I dag sa du en setning du ikke kunne i går. I dag stilte du et spørsmål for første gang og forsto svaret. Dette er seire som viser at du vokser. Hvis du gleder deg over slike små steg, blir læringen lettere, og hodet ditt slutter å si at det tar for lang tid. I stedet hører du hjertet ditt si, «Se, jeg har allerede klart litt». Slik bygger du tillit, og denne tilliten gjør deg sterk. Derfor ikke vent på den store seieren, men samle de små, gled deg over dem og si til deg selv, hvert steg er en suksess. For lykken ligger ikke bare ved målet, men på veien dit. Tips 3. Gjør mindre, men med hjerte. Mange mennesker tror de må gjøre mer og mer for å bli lykkelige eller suksessfulle. Mer arbeid, flere prosjekter, flere oppgaver. Men sannheten er at det ofte ikke er for lite som gjør oss ulykkelige, men for mye. Vi fyller dagen med så mange ting at vi til slutt er utslitte og ikke kan nyte noe av det. Lykke kommer ikke av å gjøre alt på en gang. Lykke kommer når du gjør de riktige tingene og med hele hjertet ditt. Tenk deg at du har 5 oppgaver på listen din. Du løper, du gjør, du stresser. Til slutt er du trøtt og spør deg selv om det var verdt det.
Men hvis du bare gjør 2 eller 3 ting som virkelig viktige, og gjør dem bevisst, føler du en dyp tilfredshet. Mindre betyr ikke svakhet. Mindre betyr klarhet, og klarhet gir deg fred. Når du gjør en ting, gjør den med hjertet. Ikke spis maten din mens du samtidig ser på mobilen. Ikke snakk med en person mens tankene dine et annet sted. Ikke les en bok bare for å bli ferdig, men for å føle ordene. Slik blir livet ditt rikere selv om du gjør mindre. Når du lærer norsk, det samme. Mange elever tror de må øve i mange timer hver dag. Lære 100 gloser og forstå hver grammatikkregel med en gang. Men det som å spise for mye på en gang. Hodet ditt blir fullt, men du kan ikke fordøye det. I stedet velg mindre og gjør det med hjertet. Lær 3 nye ord, men velg ord som betyr noe for deg. Kanskje ordet takk, fordi du trenger det i hverdagen. Kanskje ordet mot, fordi det rører hjertet ditt. Si disse ordene ikke bare en gang, men bruk dem bevisst. Si takk i en butikk, skriv mot i en liten bok. Tenk på hva det betyr for deg. Slik tilhører ordene ikke bare hodet ditt, men også hjertet ditt. Eller ta en setning du virkelig kan føle. For eksempel, jeg klarer det. Gjenta den. Si den høyt. Si den til deg selv i speilet. Slik blir et ord en del av identiteten din. Plutselig merker du at du ikke bare lærer ord, men bygger et nytt liv, setning for setning. Mindre kan være mer hvis du gjør det med kjærlighet. Bedre 10 ord som du føler og bruker, enn 100 som du glemmer. Bedre enn samtale der du snakker med åpent hjerte, selv om du gjør feil, enn 10 timer med bøker som ikke når hjertet ditt. Å lære språk ikke et maraton der det bare handler om fart. Det en dans der du lærer å kjenne glede steg for steg. Og denne gleden vokser når du gjør mindre, men med full oppmerksomhet. Overfør dette også til livet ditt. Ta pauser. Si oftere nei til ting som gjør deg tom, og si ja til det som fyller deg. Drikk kaffen din i ro, lytt til noen uten å avbryte, skriv en setning på norsk og les den med stolthet som om det var et dikt. Gjør mindre, men med hjertet, og du vil merke at de små øyeblikkene plutselig blir store. Til slutt teller ikke hvor mye du har gjort, men hvor mye du var deg selv. Mindre med hjertet gir deg mer lykke, mer fred og mer kjærlighet, både i livet og i læringen. Tips 4. Lag ritualer som gir deg ro. Hverdagen vår ofte høylytt, hektisk og full. Vi hopper fra en oppgave til den neste, fra mobilen til jobben, fra problemer til bekymringer. Og midt i dette kaoset mister vi kontakten med oss selv. Ritualer som små øyer i livets hav. De øyeblikk der du sier, nå stopper jeg, nå puster jeg, nå gjør jeg noe bare for hjertet mitt. Et ritual trenger ikke være stort. Det kan være så enkelt som en kopp te om morgenen som du drikker bevisst. Det kan være en kveldstur når verden blir roligere. Det kan være å skrive ned 3 ting du takknemlig for før du legger deg. Disse små vanene skaper fred i deg. De som ankre som holder deg fast når livet stormer. Uten ritualer du som et skip uten feste, kastet hit og dit. Med ritualer har du en stille havn,
uansett hvor høyt verden bråker. Når du lærer norsk, ritualer spesielt viktige. Mange feiler ikke fordi de dumme eller uten talent. De feiler fordi de mangler struktur, de lærer litt her og litt der og til slutt gir de opp. Men når du lager et ritual, holder du ut. Kanskje du leser en kort tekst på norsk hver morgen i 5 minutter, ikke mer. Kanskje du hører en liten podcast hver kveld. Kanskje du skriver en setning i boka di hver dag, uansett hvor liten den er. Når du gjør dette hver dag, blir du roligere og tryggere. Hodet ditt vet, dette er mitt øyeblikk, og hjertet ditt gleder seg fordi det ser. Jeg vokser, steg for steg. Ritualer gjør læring lett fordi de skaper rutine. Du trenger ikke tenke, skal jeg lære i dag? Du gjør det bare, som å pusse tennene, og da begynner underet. Norsk blir bedre ikke på en dag, men i mange små skritt, og hvert skritt blir sterkere fordi det bæres av et ritual. Tenk deg at du sier en setning til deg selv hver kveld på norsk, for eksempel. I morgen blir en god dag. Etter en uke føles setningen kjent. Etter en måned er den en del av deg. Etter et år har du ikke bare forbedret norsken din, men også styrket hjertet ditt. Ritualer gir deg ro fordi de skaper stabilitet. I en verden som alltid endrer seg, gir de deg trygghet. Derfor, lag dine små ritualer. De trenger ikke være perfekte, de trenger bare å gjøre deg godt. Kanskje du mediterer 1 minutt om morgenen, kanskje du skriver en positiv melding på en lapp, kanskje du øver på et nytt ord og bruker det samme dag. Gjør det til din vane. Hodet blir klarere, hjertet roligere og livet lettere. Til slutt er det ikke de store tingene som gir fred, men de små handlingene vi gjentar trofast. Ritualer er stille nøkler til lykke. Lag dem, ta vare på dem, og de vil gjøre deg sterk, både i livet og i læringen. Tips 5. Tillat deg pauser uten skyldfølelse. Mange tror de alltid må være sterke, alltid flittige, alltid prestere. De tror pauser er bortkastet tid eller et tegn på svakhet. Men det er en feil som gjør oss ulykkelige. Kroppen din er ikke en maskin som kan gå evig. Hodet ditt er ikke en datamaskin som kan løse oppgaver uten stopp. Hvis du aldri hviler, brenner du ut, da føler du deg tom, sliten og uten glede. Pauser er ikke luksus, pauser er nødvendige. De er som pusten mellom 2 setninger. Uten pause finnes ingen musikk, bare støy. Uten pause finnes ikke liv, bare jag. Derfor må du lære å tillate pauser uten å føle deg dårlig. Mange tar pause, men hjertet deres er urolig. De sitter i sofaen, men hodet roper. Du burde jobbe. Du er lat, andre er flittigere. Men disse tankene stjeler kreftene du egentlig skulle hente tilbake. En ekte pause er fri for skyld. Den er en gave til deg selv. Den er et tegn på egenkjærlighet. Når du lærer norsk, er dette ekstra viktig. Kanskje du lærer gloser, hører på podcaster eller snakker med andre, og plutselig merker du at hodet ditt er fullt. Ordene hopper hit og dit, men ingenting fester seg. Da hjelper det ikke å tvinge seg selv. Hvis du fortsetter, blir du bare sliten og frustrert. Men hvis du tar en pause, går det du lærte dypere inn i hodet. Hjernen trenger ro for å lagre informasjon. Derfor er pauser en del av læring, ikke det motsatte. Tenk deg at du lærer i 20 minutter, og så går en tur.
Mens du går, sorterer hodet alt du nettopp har lært. Du merker det ikke, men det skjer inni deg. Og når du kommer tilbake, du klarere, roligere og kan lære videre lettere. Pauser altså ikke tidstap, de en del av suksess. Det gjelder også i livet. Hvis du alltid løper, mister du øyeblikkets skjønnhet. Sett deg ned, drikk en kaffe, pust dypt inn, hør lydene rundt deg, se fargene, kjenn kroppen din. Dette ikke å gjøre ingenting, dette å samle krefter. Og med disse kreftene går du sterkere tilbake til oppgavene dine, så husk, pauser ikke late, pauser kloke. Når du tillater dem, blir du ikke svakere, men sterkere. Kroppen takker deg, hodet takker deg, hjertet takker deg, og norsklæringen din takker deg også. For bare den som uthvilt kan ta inn nytt. Gi deg selv denne roen, uten skyldfølelse. Livet blir lettere, læringen klarere og lykken større. Tips 6. Si oftere nei. Mange mennesker sier alltid ja. De sier ja til avtaler de ikke vil. De sier ja til oppgaver som blir for mye. De sier ja for å ikke skuffe andre, men hvert ja til andre kan være et nei til deg selv. Og hvis du gjør det for ofte, mister du deg selv. Livet ditt blir fullt av ting som ikke gir deg glede, fullt av plikter som gjør deg sliten, og fullt av forventninger som ikke dine egne. Derfor det viktig å si nei. Ikke av egoisme, men for å beskytte deg selv. Nei betyr ikke at du ikke liker andre. Nei betyr at du respekterer deg selv. Mange redd for å si nei fordi de tror de kan såre eller miste noen, men sannheten den som virkelig elsker og respekterer deg vil godta ditt nei. Ditt nei gjør deg ikke dårligere, det gjør deg tydeligere. Når du lærer norsk, det samme. Kanskje vil du ta hvert kurs, prøve hver app og bruke alt materiale. Men til slutt blir du overveldet. Det bedre å si nei til 1000 muligheter og ja til en enkel og klar metode. Da holder du ut og gjør fremgang, eller tenk deg at noen ler når du gjør feil. Da kan du si nei inni deg. Nei, jeg lar ikke motet mitt bli tatt. Nei, jeg stopper ikke bare fordi noen ler. Ditt nei beskytter drømmene dine. Ditt nei gir ditt ja mer verdi. For hvert tydelige nei åpner plass for et ekte ja. Et ja til helsen din, et ja til gleden din, et ja til utviklingen din. Øv deg på å si små nei, nei til unødvendig stress, nei til mennesker som tar energien din, nei til vaner som gjør deg svakere. Livet ditt blir lettere, hodet klarere og hjertet friere. Si oftere nei, og lag plass for ditt sanne ja. Tips 7. Forvent mindre, opplev mer. Mange mennesker ulykkelige fordi de har for høye forventninger. De forventer at andre alltid skal være snille. De forventer at livet skal være lett. De forventer at suksess skal komme med en gang. Men jo mer du forventer, jo mer blir du skuffet. Forventninger gjør deg blind for det vakre som allerede finnes. Du tror, først når alt perfekt, kan jeg være lykkelig. Men det feil. Lykke ikke der alt perfekt. Lykke der du ser og setter pris på små ting. Når du lærer å forvente mindre, åpner du døren for ekte glede. Du blir overrasket av et smil, en soloppgang eller en god prat. Du takknemlig for det som kommer, i stedet for alltid å vente på det som mangler. Når du lærer norsk, det samme. Mange forventer å snakke flytende etter 3 måneder.
De forventer å ikke gjøre feil mer. De forventer at alle skal forstå dem med en gang, og når det ikke skjer, blir de skuffet. Men slik fungerer ikke læring. Når du gjør forventningene dine mindre, føler du mer glede. Vær glad for hvert nytt ord du forstår. Vær glad for hver samtale, selv om den er kort og full av feil. Vær glad for motet til å snakke i det hele tatt. Færre forventninger betyr mindre press, og mindre press betyr mer glede. Og med mer glede lærer du raskere. Livet blir lettere når du ikke tvinger det. Det blir lysere når du ikke alltid vil ha mer. Forvent mindre av livet, og du vil oppleve mer. Glede vokser ikke av perfeksjon. Glede vokser av takknemlighet. Derfor, husk hver dag, jeg forventer ingenting stort. Jeg tar det lille med åpent hjerte, og nettopp der ligger lykken. Takk for at du tok deg tid til å se denne videoen helt til slutten. Det viser at du virkelig vil forandre noe, og det er det viktigste skrittet. Tipsene du har hørt er enkle, men sterke. Hvis du bruker dem steg for steg, vil du merke at livet ditt blir lettere, klarere og lykkeligere. Kanskje kjemper du med tvil eller frykt for feil når du lærer norsk. Kanskje er det andre ting i hverdagen din, men uansett hva det er, du er ikke alene. Hvert lite skritt teller. Hvert forsøk bringer deg videre, du må ikke være perfekt. Du må bare begynne. Jeg er veldig glad for at du er her på kanalen min. Det gjør meg lykkelig å få følge deg på din vei. Hvis du vil ha flere tips for et godt liv og for å lære norsk enklere, se gjerne mine andre videoer. Der finner du mange små nøkler til din personlige vekst. Glem aldri. Alt du trenger, mot, styrke, glede, er allerede i deg. Tro på deg selv. Vær vennlig mot deg selv og gå din vei. Din lykke begynner nå, og jeg tror sterkt at du vil finne den.